Og noen som sitter og klipper og klipper og klipper og klipper. Når du sitter i mange timer, både i går slash natt og i dag. Ja. Nå begynner du å nærme deg. Sånn er det på ferie, se! Oh yes! Det er koselig. Det er ordentlig sånn ferieaktivitet. Her er feriebonus. Oh yes. Men det skal jo være en liten motivasjon. Oh yes. Kinder bueno. Blanco. Blanco. Blu, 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 blu. Blanco. Blu, blu, blu. Yes, vær så god! Da er det export time, og så blir det movie premiere. Yes, er du redde for vlogg? Yes! Movie premiere! Okay, let's go! Ja, hva tenker vi? Hadde tenkt oss opp på tegne i dag da. Det var på en måte det som var litt planen til frokost, men tror du kanskje det utgår, eller? Where is Teddy? Nei, altså, den ligger et eller annet sted her. Men kan du si det sånn da, at det er man ser ingenting. Nei, ja. Skal vi kanskje vurdere å ta en tur til byen og spise noe lunsj, og så ja. Rett og slett finne ut en annen plan for dagen. Ja, jeg tror det er lurt. Vi gjør det. Yes. Kamera er så glad for det, fordi nå har vi på en måte spist, og da vi skulle gå ut og filme litt og gjøre morsomme ting, så begynte det jaggu å regne før vi rakk å gjøre det. Så da tenker jeg at da går vi inn igjen. Da kjører vi kjøpesenter. Yes, det gjør vi. Og så begynte det å regne, og da ble det egentlig mest inneting. Ja. Og det er ikke så spennende å filme.
Det er noe med det, fordi vi gjør jo morsomme ting, fordi vi er på ferie. Men det er jo ikke alt som er noe vits å filme, rett og slett. Men vi håper at dere har kost dere med denne vloggen, dag nummer 3 fra Tenerife. Og så er det bare å sjekke inn i morgen, hvis dere har lyst til å se hva vi skal gjøre for noe da. Og så må dere huske på å trykke subscribe på YouTube-kanalen min, og ringe på bjella, og like videoen. Yes! Og gjerne kommenter. Gi den en thumbs up. Yes! Det er det morsomme for oss å lage video, hvis vi får litt tilbakemelding. Yes. Og så ses vi i morgen for en ny dag. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Natt!